Kjære Kristi menighet, nåde være med deg, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. La oss be. Vi takker og lover deg, Herre Jesus, du vår frelsesklippe, at du kom, og at du kom for å ta på deg og bære våre byrder og bære våre synder. Takk, Herre Jesus, at du holdt intet tilbake, men har båret alt, uten unntak. Nå kommer vi til deg, du vår frelser, og ber, Herre, at du må være hos oss med ditt ord og med din ånd. Forbarm deg over oss, og la ordet ditt få den plass i våre liv og i våre hjerter, som du hadde tenkt. Herre, forbarm deg over oss. Amen. Det hellige evangeliet etter første rekke fra 16. søndag i treenighetstiden står skrevet hos evangelisten Markus i det 7. kapittelet, og vi leser fra vers 31. Da Jesus dro bort igjen fra bygdene ved Tyrus, tok han veien gjennom Sidon til Galileasjøen, midt gjennom Dekapolis-landet. De førte til ham en mann som var døv og hadde vanskelig for å tale, og de ba ham legge hånden på ham. Han tok ham da med seg avsides, bort fra folket. Han stakk fingrene i ørene hans, spyttet og rørte ved tungen hans. Han så opp mot himmelen og sukket og sa til mannen, «Efata», det betyr «lukk deg opp». Straks ble ørene hans åpnet og tungens bånd ble løst, slik at han talte rent. Han bød dem at de ikke skulle fortelle dette til noen. Men jo mer han forbød dem det, desto mer gjorde de det kjent. De var overmåte forundret og sa, «Han har gjort alle ting vel. Han gjør det så at både de døve hører og de stumme taler.» Dette var ordene, hellige far. Hellige oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Med dagens tekst tas vi inn i Jesu gjerning som den som leger de syke. I 2. Mosebok hører vi at Herren sier om seg selv, «Jeg er Herren din lege». Og det er dette som også er, så å si, legemlig gjort i Jesu gjerning, når han leger og helbreder. Det som kanskje er noe av det mest avgjørende å være oppmerksom på når det gjelder Jesu helbredergjerning, det er at denne er knyttet på avgjørende vis til det Bibelen forteller om fallet og om fullendelsen. Med syndefallet er det slik at Adam og hele skaperverket rammes av forbannelsen. Fordi du gjorde dette, lyder ordet til Adam, skal jorden være forbannet for din skyld. Og til forbannelsen og til forbannelsens krefter hører blant annet sykdom, nød og elendighet, alt det som preger den verden som vi kjenner så alt. Farvel. Det er alt sammen slikt som følger i kjølvannet på at synden og det onde er det som har herredømme i menneskenes hjerter og i menneskehetens felles liv.
Og så lærer den hellige skrift oss også, og det er det store løftet, at en dag skal falle med alle dets følger og konsekvenser være avløst av en fullendelse, der det ikke lenger skal være noe ondt i skaperverket. Ikke synd, ikke sorg, ikke død, ikke sykdom, ikke smerte, ikke lidelse, ingen tårer. Det er Bibelens løfte at de kår som fallet brakte med seg inn i verden, skal avløses av nye himler og en ny jord, der rettferdighet bor. Og så skal fallet med alle dets konsekvenser være tilintetgjort. Det er i dette perspektivet vi må forstå Jesu gjerning som den som helbreder under sitt jordeliv. Han viser og demonstrerer med sine helbredelsesgjerninger at her er han kommet som tilintetgjør fallet med alle dets følger og konsekvenser. Og derfor bærer Jesu helbredelsesgjerninger i seg løftet om fullendelsen. Jesu helbredelsesgjerning er et slikt veldig løfte som vi skal få se til og knytte troens håp sammen med. Vi er alle sammen hver på vår måte preget av fallet. Synden bor i våre hjerter, og den utfolder seg på ulike måter. Og syndens konsekvenser med forbannelsen, den opplever vi alle sammen på ulik vis, med sykdom, skrøpelighet og nød, som vi alle må smake vår del av her i livet. Jesu helbredelsesgjerninger er alle sammen et løfte om at her er han kommet som frir skaperverket fra denne nød, fra forbannelsen, med alt som hører sammen med det. Et prinsipielt utsagn om dette har vi i sammenfatningen i Matteusevangeliet i det 8. kapittel, der vi hører at Jesus, etter at han har holdt bergpreken, så står det at folk bringer til ham, bærer til ham, alle som lider ondt og har måttet bære ulike slags lidelser og sykdommer. Og så leger Jesus dem, og så sies det: dette skjedde for at det skulle oppfylles som står skrevet: han bar våre sykdommer. For det er et poeng i profetien om Jesu lidelse og om Jesu gjerning, at han bærer våre synder på sitt kors, men han tar også på seg våre lidelser og vår smerte. Dette er en del av byrden som Jesus kom for å bære. Og dette er en helt avgjørende side ved Jesu verk. Han kom nettopp for å bære. Det var hans kall. Og han bar en bør som er ufattelig mye tyngre og større enn noen av oss noen gang kommer til å forstå. En del av denne børen bestod av vår lidelse, vår sykdom og vår smerte, alt det som vi kjenner så vel fra våre egne liv, sammen med at han også bar vår synd. Dette er antagelig noe av bakgrunnen for at vi hører Jesus ved denne anledning sukker. Det sies ikke ofte i evangeliene, men her sies det at Jesus sukker. Han bærer skapningens sukk, slik som vi hørte det lest, og vi ble minnet om også fra Romerbrevets 8. kapittel. Hele
Skaperverket sukker og er til sammen i smerte, og lengter etter Guds barns forløsning, hørte vi lest. Det er dette sukket som også lyder fra Jesu munn ved denne anledning. Undergjerningen som vi her hører når Jesus leger en som er døvstum, det skjer etter at Jesus har trukket seg tilbake fra det aller meste av sitt virke i det jødiske folk. Han har tatt nordover, har oppholdt seg i traktene omkring Tyrus og Sidon. Her er det i alt vesentlig en ikke-jødisk eller hedensk befolkning. Og Jesus, når Jesus har trukket seg tilbake slik, så har det to årsaker. For det første har det vært så mye motstand som etter hvert har reist seg fra særlig folkets ledere og folkets lærere, at Jesus trenger å få være i fred sammen med Jesus uten disse stadige forstyrrende elementer som kom med motstanden og hatet fra folkets ledere. Jesus tar så å si disiplene til side med tanke på og for at de i stillhet kan få ro under Jesu undervisning. Det er det ene. Det andre som ligger i dette er at når Jesus på denne måten trekker seg tilbake, så ligger det i dette at nå, sier han, holder lysestaken på å flyttes fra det jødiske folk. I dette ligger det et dypt alvor. Og så oppholder Jesus seg nå i områder som er i alt vesentlig hedenske. Og når lysestaken flyttes fra Israel, så ligger det i dette også løftet om at den flyttes over til folkeslagene som nå skal få del i evangeliet. Dekapolis-landet som vi hører om, der var det en i alt vesentlig hedensk befolkning. Men ryktet om Jesus har nådd også dit. Og så bringer de til Jesus en døvstum. Jesus tar ham til side, og vi hører hva Jesus gjør når det gjelder helbredelsen av denne mannen. Han stikker fingrene i hans øre, tar litt spytt på fingeren og legger på hans tunge. Mannen kunne jo ikke høre, og derfor er dette så å si en slags tegnspråk som Jesus anvender for at han skal skjønne hva som nå ligger foran. Og så er det at Jesus lar dette ene ord lyde, Ephata. Det er arameisk og betyr rett og slett en befaling, lukk deg opp. Og så ble mannens ører åpnet og hans tunge løst, hører vi det sies. Og i dette ligger på nytt denne minnelsen om hva Jesu mektige ord faktisk innebærer. Han er i sin person den som i begynnelsen kunne si, bli lys, og det ble lys. Det er Gud, den allmektige, som skaper alle ting ved sitt ord. Og på samme vis er det at Jesus utfører sine helbredelsesgjerninger kun ved et ord. Han trenger ikke å be til Gud, for han er selv den allmektige som er kledd i vårt kjøtt og blod, og ordet fra Jesu munn bærer i seg den samme skapermakten som Guds ord fra begynnelsen, når alt det ble til. Bli lys, og det ble lys. Han talte, og det skjedde. Han bød, og det sto der. Disse ord som Jesus på denne måten taler
når han leger. Det er ord som sier noe helt avgjørende om hvem Jesus er. Ved dette åpenbarer Jesus hemmeligheten med sin person. Han er Gud kommet i kjød. Og derfor er ordet fra hans munn det samme Guds ord som bærer i seg skaper makten. Efata. Han talte, og det skjedde. Han bød, og det sto der. Den mannen som bringes til Jesus ved denne anledning, vi vet ikke hvor lenge han hadde vært døv, om han var døvfødt. Det sies at enten han var stum, eller det kan også oversettes med at han hadde tungt for å tale. Skal du lære en døv person å tale, så vet du at det er ikke enkelt. Dere har kanskje møtt døve som prøver å tale. Det er meget vanskelig for dem å tale, fordi de aldri har hørt hvordan ord egentlig skal lyde. Hvis det er dette som er situasjonen hans, så er dette Jesu under kanskje langt, langt større enn vi ved første øyekast kan se. For hvis han er født døv, det betyr at han aldri har hørt et ord, aldri har hørt tale. Og da betyr det at når Jesus leger ham, så er det ikke bare ørene som åpnes, men det må skje noe med hjernen hans som gjør at han forstår ord som han aldri har hørt før. Det er et under som gjør noe med på et langt dypere plan enn vi faktisk er oppmerksom på. Dette sier noe om Guds skaperkraft og skapermakt når han griper inn og gjør sin gjerning i et menneskes liv og hjerte, sånn som han gjør med den døve ved denne anledning. Jeg husker for mange år siden så var i kontakt med en lege som vi hadde arbeidet med gjennomgangen av Johannesevangeliets 9. kapittel, der Jesus helbreder en blindfødt. Og legen sa følgende: når et menneske er født blind, så er det ikke bare det at øynene ikke fungerer, men når øynene ikke i løpet av første barneåret kan ta imot synsinntrykk og sende synsinntrykkene til hjernen, så vil nervebanene som formidler impulsen og informasjonen fra øynene og til synssenteret i hjernen, de vil ikke utvikles, så de finnes ikke. Sånn at når Jesus helbreder en blindfødt, så er det ikke bare øynene som får synet tilbake, men det skjer også et under i hjernen som gjør at hjernen blir i stand til å oppfatte noe den aldri tidligere har vært i stand til å oppfatte og bearbeide. Dette sier mye om hva Jesu undergjerninger faktisk innebærer når han gjør slike tegn, slike helbredelsesgjerninger som han gjør. Efata lyder det, og så skjer dette forunderlige med den døvfødte. Jesus har tatt ham til side, og etter at underet har skjedd, han har fått hørsel og talens bruk, så forbyr Jesus både ham og de som har vært vitne til dette under, at dette skal berettes videre. Leser du særlig Markusevangeliet i sammenheng, så vil du se at dette er noe som går igjen i en rekke sammenhenger. 7-10 ganger så hører vi Jesus si uttrykkelig, etter at han har legt noen, så forbyr han at dette skal fortelles videre. Og så kunne en spørre seg, hva er grunnen til dette? Det sies ikke direkte i disse sammenhengene, men det ser ut til at bakom dette ligger
det at Jesus ikke ønsker noen form for sensasjonsmakeri knyttet til sin gjerning som Herren vår lege. Det er noe med at der sensasjoner kommer inn blant menneskene, så skaper det en rekke ting rent kjødelig i menneskenes liv som ikke er av det gode, ja, som kan være direkte til hinder for sunn tro. Sensasjonsmakeri, det skaper begeistring, det skaper nysgjerrighet, men det vekker ikke menneskets samvittighet slik at det begynner å stille spørsmålet: hvordan kan jeg bli frelst? Sensasjonsmakeri skaper all mulig kjødelig religiøsitet. Det skaper begeistring, men ikke det som Skriften taler om. Alltid er en frukt der mennesket begynner å se i øynene hvem de har med å gjøre. Du kan legge merke til hvor mange ganger i evangeliene det står at når Jesus har gjort noe eller det har skjedd noe i hans sammenheng, så står det: da ble de meget forferdet. Når englene åpenbarer seg på Betlehemsmarka og beretter for hyrdene om Messias fødsel, ble hyrdene begeistret. Det står de ble fylt av frykt. De ble meget forferdet. Når kvinnene står ved graven, og Jesus har stått opp igjen, og de får høre ordene: han er ikke her. Hvorfor søker dere etter den levende blant de døde? Ble kvinnene begeistret? Det står det blir fylt av forferdelse. Og ta for deg en bibelordbok og se hvor hyppig dette sies i forbindelse med Jesu gjerninger. Der mennesker stilles ansikt til ansikt med den hellige, han som er Gud av evighet, der fylles mennesket av frykt, av ærefrykt for han som er Herren. Kjødelig begeistring er noe helt annet, og det er ikke av Gud. Det er en frukt av dette som Jesus setter ord på overfor Peter. Litt lenger ute hører vi det i evangeliet. Du har ikke sans for det som hører Gud til, bare for det som hører mennesker til. Det er kjødelig begeistring alltid uttrykk for. Derfor er det at Jesus søker å unngå alt det som vi vil kalle for sensasjonsmakeri. For han er ikke en som kom for å åpenbare seg først og fremst som undergjører. Han kom som frelser. Og ville mennesker ikke høre ordet fra hans munn, da hjalp det ikke om de fikk oppleve aldri så mange helbredelser. Og derfor er det slik at det vi hører i dagens tekst, det er noe som peker på det som er det langt mer avgjørende under som Jesus må få gjøre i hvert enkelt menneskes liv, nemlig å skape øre til å høre Guds ord. Det er noe det falne mennesket, det kjødelige mennesket, ikke vil og kan av seg selv. Det er noe som bare kan virkes av den hellige ånd. Det kjødelige mennesket, det naturlige mennesket, er døvt for Guds ord. Det er døvt, og det ønsker ikke å høre det. Det kan ofte synes at det å høre Guds ord er en plage, eller det er kjedelig. Det blir trett. Det trettes av å høre slikt, og derfor unngår man enhver sammenheng der en blir konfrontert med Guds ord. Dette er det falne menneskets døvhet.
Det skriver seg fra det grunnleggende som også skjedde i forbindelse med fallet. Når djevelen sier «Har Gud virkelig sagt?», så er djevelens angrep et angrep som handler om at han vil ødelegge menneskets forhold til Guds ord. For kan djevelen først få ødelagt menneskets forhold til Guds ord, da er mennesket også i djevelens vold. Slik er det. Derfor er det mest avgjørende som kan skje i et menneskes liv, det er at øret åpnes så du begynner å høre. Høre Herrens ord, og ordet får lov å gå fra øret til hjertet, og slik begynne å gjøre sin gjerning. Det under som Jesus gjør i fysisk forstand, med den døvstumme her, det er det under Jesus gjør hver gang et menneske kommer til omvendelse og blir frelst. Da skapes det et øre som kan høre, høre det som det tidligere ikke ville høre, ikke ønsket å høre, eller bare syntes var en plage og måtte konfronteres med. Da skapes det et øre til å høre, et øre som tørster etter å høre Guds ord, som får sin store glede i å høre Guds ord, og som vet at får jeg ikke høre ham, så er jeg hjelpeløst og redningsløst fortapt. Jeremia skriver et sted i sin bok følgende, i sin bønn til Herren: «Jeg fant dine ord, og jeg åt dem, og dine ord var til fryd og til glede for mitt hjerte, for jeg er kalt med ditt navn.» Dette er det som skjer med et menneske, der Jesus får komme og åpne deres øre. Og derfor er det lyder en rekke steder, både i evangeliene, og vi hører det også gjentatte ganger i åpenbaringsboken: «Den som har øre, han hører.» For det er slik at et menneskes frelse ligger i dets hørsel. Hør, så skal du leve. Det er det budskapet som når vårt øre gjennom evangeliet. Det er det som kan frelse et menneske, intet annet. Og derfor er det så helt grunnleggende og helt avgjørende at øret åpnes til å høre. Og så blir denne beretningen som vi her hører, sammen med Jesu gjerning, i når han taler om og vil lede oss bort fra alt som har med sensasjonsmakeri, inn til det som er det avgjørende. Det blir det som også er forbildet for vår del. Hør, så skal din sjel leve. Og så er det også slik at der et menneske så får høre evangeliet, får møte ham som kom for å bære, og i evangeliet får lov til å se inn i at her har jeg ham som har båret og bærer mine byrder, båret og bærer mine synder, som fullkomment har gitt meg en frelse. Der løses også tungebåndet. For bare den som kan høre Guds ord rett, han kan også tale Guds ord rett. Bare den som kan høre Guds ord rett, kan også lovsynge Herren rett. Derfor er det slik at disse to ting hører uløselig sammen. Hørselen og en løst tunge. Slik er det på det bokstavelige ytre området. Enda mer gjelder dette på det åndelige området som har med troens liv å gjøre. Det er derfor David synger slik som vi hørte det i salme 40. Han la i min munn en ny sang. Den nye sangen, den kommer ovenfra. Den er gitt av ham, og den skjenkes oss gjennom at vi får et åpnet øre som hører. Ære være Faderen,
og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.